Velkommen tilbake til en ny vlogg fra meg. Som dere så litt i introen, så skal vloggen min denne gangen handle om når vi var i Danmark og reiste ned og så på Fjordhest-EM. Så det kommer til å komme litt diverse klipp og et intervju med to av de norske rytterne. Så dere får bare henge med, og så... Jeg har som sagt ikke så mye peiling på Fjordhest-EM og akkurat hva jeg skulle filme. Så man får bare ta det som det er. Så får dere i hvert fall litt klipp for de som ikke var der og så på selv. Så enjoy! Also, there is a medal from Fjordhest International to all the best talents. But the results comes a bit later. And therefore, I just give the microphone to you. Mønster, trækker, hængste, dommer. Men det er jo flere år, der går forud. Helt det store arbejde, som avlerne jo har gjort, er nu nået frem til et resultat. Og der er man enige om, at det er et flot hold, vi har set i år. Men også i gode hold, at der er altid nogen, der er lidt bedre og endnu bedre. Og det er jo det arbejde, der er sket i dag, der har været. Sådan at der nu er fundet en endelig opmarkering sted. Katalog nummer 100, Falk Skov. Du må gerne trække et skridt frem. Falk Skov kommer fra Mortentoft Christensen og er født hos Brede Olsen, Dronninglund, efter orkanen Skov og med Granit Halsnes
som offer. Det er en stor rammet hengst, altså det er med sku. Sylvia Kalleklær heter jeg, og hesten min, Sire Slander. Ja, og du? Anne-Caroline Almly, og hesten min er Dalsetterspedik. Ja, så hvordan har opplevelsen vært? Det har vært veldig bra. Ja. Vi begynte med sprang på torsdag, da redde vi 80 cm sprang. Det gikk ganske greit, vi fikk et driv. Og så fortsatte vi med lett A-dressur. Det gikk ganske bra, da fikk vi delt førsteplass, og i dag kjørte vi presisjon, og det fikk vi et driv, men det gikk ganske greit, så vi berget en sølvmedalje. Spennende. Kjempekult. Og hva med deg? Hvordan synes du din opplevelse har vært? Det har egentlig gått veldig greit, sånn helt over. Ja. I sprangen, da var det 75, da fikk vi et driv, og i dressuren, som var ikke slett av, jeg vet ikke, så fikk vi 65%. Og nå i presisjon så fikk vi første pass. Kult! Tusen takk! Sånn, takk!